Hallo, alle mine rettivenner, og i dag skal vi prøve sist hvor slenger ned fra mitt første kull i år. Så nå holder vi an på tuppen av halen, sånn at den ikke kan få spytte ut maten. Håpentligvis, hvis vi har gjort det ordentlig, så får den til å tvinge det å svelge maten. Og det kan vi gjøre inntil vi greier, så får den til å ta seg og spise maten av seg selv. Så vi får åpne ut av det. Så at den ikke spiser over tingene.